Jeg er en legende. Jeg skal spille denne gangen. Jeg skal spille. Jeg skal kippe deg ut en etter en etter en på ræva. Fordi jeg er Isabel Rad. Jeg er ikke forelsket i Erik. Jeg er ikke det. Ok, jeg er betatt av ham. Jeg er det, jeg er betatt av Erik. Jeg er det, liksom. Men jeg skjønner ikke hvorfor han må ligge med andre jenter når vi er partnere. Han er partneren min, liksom. Han er min partner. Man ligger ikke med noen andre sin partner når man har en annen partner, liksom. Altså, hun Eva. Jeg blir så irritert. Hun er så irriterende. Ja, jeg skjønner at hun blir forelsket i meg. Jeg er en gud. Men du kan ikke få følelser på Paradise Hotel. Jeg har fått veldig sterke følelser for deg. Ja, jeg har følelser for deg, jeg og... Amariel, hør nå. Amariel. Amariel, du er den beste som har hent meg. Og beste som har hent hele verden. Og beste som har hent hele Paradise Hotel. Og du er... Jeg vet da faen jeg. Paradise-sangen. Jeg prøver, ok? Nei, altså, jeg har jo faktisk vært med før. Mange ganger, faktisk. Så jeg tar det med ro. Ja, men jeg forstår ikke hvorfor det skal være sånn en skrømt vekke, en hårvekke. Du giller ikke spøker. Du giller ikke fjortifjotter. Ikke pikkepokker. Ikke fjortifjotter heller. Potatisgubber. Pippi Langstrømp nippels. Kalle Ankersperm gubber. Jeg er en prinsesse, og jeg er en gudinne, og jeg er en skuespiller, og jeg er en modell. Amariel, hun er en utrolig fin jente. Hun er den fineste jenta jeg har møtt, faktisk. Jeg gjør hva som helst for den jenta. Mathias! Ja? Kom og tøm mannskapen min. Det skal bli jenta mi. Midtsommer herpesgubber. Sjokoladetestikkel skrømt. 40 topper. Jeg har jo faktisk vært med før. I Paradise. Jeg digger Oscar. Han har akkurat sånn stil som jeg liker. Sånn kriminell stil. Endelig har jeg fått en partner som er bare min. Han er min liksom. Min. Jordverger. Cellulitt skrømt. Jeg orker ikke å høre på alt det mest om taktikk og intriger og sånn tull. Jeg vil bare ha det gøy, jeg. Når folk begynner å snakke taktikk, så går jeg bare på flyte med dressen min og koser meg. Amariel, jeg er så glad i deg at jeg kunne ha vært mora di. Nei, det kunne jeg ikke ha vært. Kunne ikke ha vært mora di, men jeg kunne... Halvbror din, kanskje? Jeg har jo vært med før. Hvordan er det man får vekk sæd fra puppene? Altså, jeg blir så irritert! Skjønner ikke folk at jeg er en legende? Jeg skjønner ikke at folk ikke bare gir meg hele premien! Nei, jeg har jo vært med før jeg var, i Paradise. Paradise-sangen! Skal vi hukke? Skal vi hukke litt i kveld? For jeg er keen på deg, og du er keen på meg. Skal vi hukke? Skal vi hukke litt i kveld? For jeg er keen på deg.